Jeg husker ikke hva jeg sa til deg forrige gang. Kom igjen, jeg vet, jeg har spurt mye, men jeg kan ikke fortsette å... Roy, jeg gir ikke å selge til deg lenger, altså. Du har mistet helt kontroll, jeg synes det. Kom inn, du. Hå? Gå til hver eneste jævla narkofest du finner, og bare håpe at en eller annen junkie kommer til å dele med deg. Men jeg har weed hjemme, liksom. Det holder på å gro nå. Det kommer til å ta en uke. Jeg kan selge deg til deg, liksom. Bare gi meg en vei, liksom. Det er på tide å slutte, altså. Virkelig. Du, fortell meg hvordan jeg skal leve. Hei! Hjemme tidlig. Hvem er du? Hva gjør du i leiligheten din? Haha, veldig morsomt. Burde ikke du vært på jobb nå? Jobb? Jeg har ikke en jobb. Kom deg ut av leiligheten min. Jeg kjenner deg ikke. Roy, er dette en slags vits? Hvordan vet du navnet mitt? Du har dusjet på badet mitt. Er du høy, Roy? Jeg er ikke høy. Tror jeg. Jeg husker ikke helt. Roy, se på meg. Hvem er jeg? Jeg har aldri sett deg i mitt liv. Jeg er kjæresten din. Jeg har vært der de siste 5 årene. Hva er det siste du husker? Jeg jobbte på en venn på en narkofest. Narkofest? Du har ikke vært nært noen narko siden du ble avhengig for 5 år siden. 5 år siden? Jeg ber deg om coke for sånn i går kveld. Du sa noe om at du skulle få hukommelsestap i går, men du ville ikke fortelle meg om det. Hvordan skal jeg vite at jeg har mistet hukommelsen? Gjorde jeg det til meg selv? Hvorfor skulle jeg gjort det? Roy, hvor faen er du? Hvem er dette? Hva faen? Kom deg til helvete på jobb. Vi trenger deg her akkurat nå. Roy? Hvem var det? Så du skal ha ingenting?
Jo, jeg husker jeg ropte på deg, sånn om noe coke. Kanskje jeg husker det altså, men det kan godt ha skjedd. Det har vært jævlig lenge siden. Nummeret ditt var på en lapp på rommet mitt. Jeg regner med at jeg skrev det. Jeg bare vil vite hvorfor. Faen, men. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det til deg altså. Bare si det. Bare fortell hva som skjer. Jeg er så jævlig forvirret. Tog og ringte meg for en uke siden. Før det hadde ikke snakket med meg flere om. Du ble en god dude, nice jobb, bra kjæreste. Du klarte virkelig å snu livet rundt, altså. Tore, hva faen er det jeg har gjort? Du kjøpte noen piller fra meg. Jeg skulle gi deg hukommelse i sånn en uke eller noe sånt. Hvor mange tok det? Vel, jeg husker ikke. Du tok de alle, gjør ikke det. Faen, idiot. Men hvorfor i helvete skulle jeg lyst til å miste hukommelsen? Du så Breaking Bad forrige uke. Breaking hva? Breaking Bad, en tv-serie. En jævlig god venn, faktisk. Du ville bare glemme serien. Se alt om igjen, som det var første gangen. En fucking tv-serie. Sorry, mann. Suger virkelig. Men du, Tore. Den serien. Er den virkelig så god? Sniff, sniff.